Ting gikk ikke helt etter planen da Michael Bolton skulle på australisk TV. Den amerikanske smørsangeren skulle promotere det nye albumet sitt. Talking to the great man Michael Bolton joins us now live from Florida. Good morning and welcome back to the show. Nå tror flere at han sovna. Michael, you got us okay? Maybe he's just updating Instagram. Michael Bolton skriver selv på Twitter at han ikke sov, men twitteret.